Støe med Sogndal-spiller Kristoffer Hoven. Du har nettopp spilt kamp mot Strømmen. Hva tenker du i dag? Nei, det ble seier og hat-trick. Det kan ikke være noe bedre enn det, for min del. Hva var det å få skåringer etter å putte litt imot for deg nå? Nei, det har gått tre kamper nå uten skåringer, og jeg visste at jeg må bare jobbe på videre, så da måtte jeg gjøre opp for alle de tre kampene i det siste. Det blir langtur neste gang mot Djerv i Levermyr. Hva tenker du om den kampen? Nei, det blir en tøff kamp. Lang reise, men jeg tror vi skal dra dit og slå bra fra oss. Det er jo på en flying runde med lang strekka nå. Hva spiller utover nå? Nei, vi må bare fortsette, vi. Og på hjemmebane er vi veldig gode. Og så har vi vært gode på bortebane også, men det har blitt litt mye uavgjort etter min smak, så vi må prøve å bikke de til noen seire der også, så blir det bra. Da var jeg god, så takk skal du ha for å lykke til videre. Jeg hørte ikke hva du sa der. Takk.